Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til en Learn Masterclass om design thinking i praksis med Nasir Ashour. Velkommen til deg også, Nasir. Tusen takk, Silvia. Du, jeg skal si to ord om produktet vårt, i tilfelle noen hører på oss for første gang, og så setter vi i gang med dette minikurset Digitalt Podcast First, som vi lager nå. Tanken at vi skal bruke cirka to timer på å lage fire samtalebaserte leksjoner. Første leksjon en introduksjon til tema, en motivasjonsleksjon. Neste eksempler, og der ønsker vi at folk skal få noen bilder som lette å ta med seg videre om tema. Leksjon tre en slags verktøyskasse, eller et slags dilemmatreningssesjon, litt avhengig av hvilken vei vi bestemmer oss for å vri det når vi kommer så langt. Og der ønsker vi at folk skal begynne å anvende dette her på sine problemstillinger, men da gjennom å høre på oss. Og siste et bittelite verksted hvor du hjelper meg om å komme i gang med temaet ditt. Og så håper vi at alle våre lyttere setter seg i mine sko og tenker at det deres bedrift eller institusjon dette her egentlig dreier seg om. Høres det greit ut? Veldig, veldig bra. Jeg gleder meg. Veldig bra. Og så det samtale og ikke et intervju. Det vil si at jeg kommer til å prate antagelig mye mer enn det jeg burde. Men sånn blir det når man blir engasjert med en veldig spennende samtalepartner. Enda bedre. Så da, Nasir, starter vi med det første spørsmålet, og det ikke temaet ditt, men det deg. Si to ord om hvem du, og hvorfor synes du at dette temaet viktig? Jeg heter Nasir Ashour, jeg daglig leder i Reodor, som jeg startet for omtrent fire år siden. Har alltid vært gründer, da siste året på videregående, så oppe på 16-17 året nå. Som nevnt, da jeg ble invitert til å snakke om temaet, så var det at det jo ikke teori jeg kjent for blant folk som kjenner meg eller jobber med meg. Jeg har den praktiske erfaringen, men design thinking-filosofien er jo noe man enten kan lære i teori eller lære the hard way, og det er sist nevnte som jeg etter flere år med å drive tech-startups lærte mye om. Så det ja, kort om meg, sånn oppsummert. Jeg må bare spørre, for jeg synes det spennende. Navnet ditt, hvor familien fra? Familien opprinnelig fra Marokko, så jeg født og oppvokst her, men besteforeldre som kom til Norge, bestefar kom i 69, og så kom bestemor og mor og hennes søsken etter par-tre år etter det, så det har vært, ja, nå det jo 50 pluss år i Norge, så det begynner å bli ganske lenge, men veldig sterk tilknytning til Marokko, og spennende å følge også utviklingen som skjer der nede. Jeg har så forferdelig lyst til å reise dit. Det et av de landene som på en måte bare glapp for meg tidligere, og jeg har drømt om en reise dit i påskeferien, så vi får se om det. Kom da ned. Ja. Du, ok, så vi nå over på Reodor og Design Thinking. Det et slags innovasjonsstudio. Ja, så startet Reodor blant annet med kollega som heter Hallgeir Knudsen, som har vært innom deg her tidligere og snakket om corporate innovation. Vi kommer jo fra å være gründere, så da vi startet Reodor, så var det for å bygge videre på corporate innovation. Det å kunne være gründere i samarbeid med etablerte næringslivsaktører og spille på de ressursene som de har. Med at vi bringer inn da, den driven og sulten og lidenskapen som gründere har i seg, men også vår erfaring og kompetanse i å ta produkter, selskaper til markedet da, fra ingenting.
Og i forbindelse med det, så vi visste at vi ville ikke starte enda et konsulentselskap, men vi jobber i en hybrid forretningsmodell, så vi jobber som rådgiver og konsulenter inn, men vi har også en venturearm som nå skaleres, hvor vi investerer i å bygge corporate startups som vi tar ut sammen med kundene våre. Og design thinking, filosofien, Da vi startet Reodor, så visste vi omtrent ikke hva en design sprint eller design thinking var, og vi hadde jobbet med sprinter og med disse metodene i 10-15 år på det tidspunktet, men vi kommer fra den praktiske erfaringen. Så i etterkant av at vi startet Reodor, så ble teorier som design thinking vel så mye verktøy for å kunne kjøre effektive prosesser med mange folk som ikke kjenner hverandre og ikke av natur vet hvordan de skal jobbe sammen. Og det inkluderer jo kundene våre og det å onboarde mennesker som ikke har jobbet med dette dag til dag i hvordan jobbe med innovasjon, med produktforretningsutvikling. Der har teorier og metoder vært veldig nyttige. Ja, da vi startet Reodor så vi også, vi hadde en hypotese som nå i stor grad er godt verifisert, men om et gap i næringslivet i den verdiskjeden da, hvor du har management consulting i ene enden, og så har du klassisk design IT i andre. Og så har du næringslivsaktører som shopper rådgivning på management consulting, på strategi det kommersielle, og så ut og jobbe med IT-selskapet for å bygge, eller med designmiljøer. Og det gapet der var vi overbevist om at det måtte tettes for at man skulle kunne innovere på en god måte. For vi kommer jo fra startups, og om du gründer en startup, så putter du ikke inn CEO-en først, og så jobber den på strategi og det kommersielle, og så tar du CEO-en omtrent ut, før du putter på en CTO for å jobbe på teknologien, og så putter du på en designer for å jobbe tett på bruker, eller designer løsninger eller brukerreiser. Ikke sant? Du må ha det teamet fra start, og du må ha det løpende gjennom. Og det er litt det tverrfaglige miljøet vi har bygget, så, som næringslivet setter pris på, og som har gjort at vi har fått den posisjonen vi har fått av de årene vi har holdt på. Så, og dette er jo de tre overordnede fagområdene, altså business, tech og design, det er jo de tre linsene som utgjør da den klassiske design thinking, de linsene, ikke sant? Viability, feasibility og desirability. Så, la oss snakke litt mer om det. For masterklassen vår heter design thinking i praksis. Og jeg tror vi trenger ikke snakke mye om teorien av design thinking, men vi kan snakke om hvordan blir det anvendt. Og du snakker nå om tre, du sa viability, du sa feasibility, og du sa desirability. Desirability. Og så har vi vår fjerde linse, som er sustainability. Så vi har lov til å utvide den da. Og hvis vi går bare et steg tilbake, så vi har et par andre samtaler om design thinking. Jeg synes det er en utrolig effektiv ledelsesmetodikk for teknologiselskaper, og for så vidt alle de andre selskaper. Vi ser at det begynner å bli veldig populært i offentlig sektor. Men si litt grann om motivasjon for å tenke design thinking, eller hva er det for deg? Er det en metodologi for ledelse? Hva er det for deg? Ja. For meg er det mer en filosofi enn en teori eller et rammeverk. Det er ikke en konkret øvelse du gjør som heter design thinking. Den stiller noen spørsmål, ikke sant? På desirability, vil brukere ha det? På feasibility, er det gjennomførbart? På viability, bør vi kommersielt, strategisk? Og når det gjelder sustainability, vår fjerde linse, så handler det om, er det noe verden trenger? Og de spørsmålene kan du ikke stille deg selv hver dag, men det er veldig viktig at et team som jobber med produkt- eller forretningsutvikling har den filosofien med seg. Og
motivasjonen bak det jo at disse tingene henger såpass mye sammen. Og hvis du løper med det ene og ikke følger med på de andre linsene, så du ganske doomed i dagens marked. Da. Og der har jeg selv gått på smeller med produktene og selskapene som jeg har drevet, så må på den måten lært. Jeg må innrømme at selv som, altså også jeg som gründer, skjønner veldig godt på en måte, hvor fallgruvene er. For jeg tror det er så veldig fort gjort å sitte fast i sin bilde av hvorfor vi er til og hva vi vil og så videre. Og det å bli utfordret på en helhetlig måte på de grunnleggende spørsmål er vel kanskje det som er design thinking-metoden. Mm. At man tenker grunnleggende på hvorfor gjør vi det vi gjør? Mm. Og hvordan tilrettelegger vi? Hva er intensjonen? Vi har en utrolig spennende samtale med en som heter Per Ivar Selvåg, som jeg har blitt helt forelsket i siden den samtalen, Nasir, som jeg også anbefaler til andre også å lytte til. Og det han forklarer så godt at det er liksom den der intensjonstanken som man har hentet fra arkitekturverden, ikke sant? Mm. Og det er design, det er en intensjon. Og det er det der, hva vil vi med dette her, og hvordan skal vi få det til, som man finner veldig gode måter å utforske med kunder på, som dere er så veldig gode på i praksis. Da. Mm, mm. Ja, og du har jo klassisk, vi alle som mennesker er forskjellige av på en måte personlighet og profil, men også av yrkeskompetanse og utdanning, og det var jo veldig typisk at ingeniørene går feasibility først, ikke sant? Og så er det økonomene eller forretningsfolkene går viability først, og designerne går desirability først. Og der har du har jo flust av eksempler hvor du har at det er liksom, fra et ingeniørperspektiv eller teknolog med en veldig teknologifokus, og så viser det seg at et prosjekt ikke er kommersielt bærekraftig, eller at det ikke er et ordentlig reelt behov blant brukere. Og det samme, jeg kommer jo mer inn fra forretningssiden og har gjort caser hvor det har vært ok, her er et stort markedspotensial rent kommersielt, men har brukerne behov for det? Og så hørte jeg senest for noen dager siden om et stort norsk selskap som hadde forsøkt å implementere design thinking, men som trappet det ned fordi at det ble for mye design. Og da i mitt hode så er det da er det ikke design thinking, da er det design. Altså, okay, da har du vært veldig brukerfokusert hele veien, og de mangler da gode business caser, men da har du ikke jobbet etter design thinking-filosofien, for da har du fokusert for mye på en av de tre linsene, eller fire, som vi snakker om. Da. Og hvis ikke du har med alle, så derfor design thinking-begrepet kan være misvisende hvis ikke man har satt seg godt inn i det, for da tenker man liksom, bruker, og brukeren skal være i fokus, men det holder ikke det alene. Så, ja. Jeg tror det er kjempeviktig det du sier. Jeg gikk på disse her kursene, D-School fra Stanford kom til Oslo og hadde noen utrolig fine sesjoner med blant annet Startup Lab. Og så synes jeg at hvis man anvender det man lærer der litt for ukritisk, så blir det veldig mye flotte fargerike post-it-lapper og veldig mye empati med brukere. Men det er noe med å ta det videre til, som du sier, et lønnsomt og løsbart eller implementerbart produkt som man også kan levere på en konkurransedyktig måte. Ja. Det er den virkelig store kunsten. Ja, og så skjer dette i et stykke arbeid, i en prosess, så skjer det mye fra uke til uke, eller når du jobber konsentrert med en utfordring. Og det er derfor, jeg mener, norsk næringsliv må, de som ikke allerede har sluttet eller begynt å jobbe tverrfaglig, må begynne det. Det nytter ikke å bare shoppe i siloer, ikke sant? Shoppe management consulting, og så shoppe designmiljø, og så shoppe IT. For den strategiske tenkingen, den handler om alle de tre. Så derfor den filosofien og den tverrfagligheten må være med i det daglige. Da. Det er i hvert fall vår tilnærming og vår erfaring at det funker. Er det
Jag har lyst til å spørre deg litt grann. Okay, hvis vi går igjennom disse her, viability, feasibility, desirability, sustainability, det noe spesiell rekkefølge, eller hvordan metoden? Vi pleier ofte å vurdere etter hvilken del av disse har høyest risiko når man skal starte, ikke sant? Så vi jo ofte glad i å lede med brukeren, liksom finne brukerbehovet, for da snevrer det ganske mye inn og gir oss mulighet til å da se på viability innenfor et definert brukerbehov, feasibility innenfor et definert brukerbehov, sustainability innenfor det. Men i andre caser så det, og det handler også kanskje om at brukerbehovet noe av det som spesielt i komplekse caser er noe av det enklere å få tilbakemelding på, så det reduserer risikoen i det innovasjonsarbeidet. Så liksom, komme seg ut, snakke med brukere, få både kvalitativ og kvantitativ data på at dette det behov for. Fordi hvis du begynner å jobbe komplekse caser, vi har vært med å bygge en corporate startup som har en dataplattform i bygg- og anleggsindustrien, hvor feasibility-siden så kompleks at etter å ha definert identifisert brukerbehovet, så satte vi på et tech-team der som måtte jobbe i, det var over 2 år, ikke sant, bare på å få feasibility til å sitte. Så det ble litt for komplisert, det skjønte jeg ikke. Ja. Så nå tenker jeg, det finns et stort corporate byggeselskap, og så skal de ha en startup der som skal ha en dataplattform som gjør et eller annet fancy for byggeindustrien. Så har de en visjon, så det feasibility betyr, klarer vi å få dette til å være profitabelt, eller klarer vi å implementere det, eller hva er spørsmålet? Det jo mye implementering, og til både teknisk, prosessuelt, og om det er gjennomførbart. Så her det, vi har en startup som heter Fremby, som vi har vært med på å bygge, sammen med et ledende norsk bokverk som heter Feiring. Og Fremby har vi fått på et knallbra team, men når du da snakker om å aggregere data fra en hav av maskinleverandører i anleggsindustrien, og den dataen må hente fra noen aktører som holder til i Japan og andre som holder til i statene, og så skal du få dette sammen til å også standardiseres, så er det i ganske omfattende stykke arbeid på teknologifronten. Så, og det krevde jo, så poenget mitt med det var at det krevde veldig mye tid fra noen ekstremt dyktige teknologer, men uten å forstå brukerbehovet tar mindre tid å begynne å få verifisert og begynne å kunne redusere risiko på. Derfor er vi veldig glad i å lede med da desirability-linsen når vi jobber med. Så det du sier at i dette tilfellet så kan det være at ideen var at okay, dette en kjempegod idé, men så vi veldig usikre på om dette her kan gjøres, og så må man evaluere risikoen i de forskjellige områdene, og så finne ut at okay, men selv om det en kjempegod idé, så finns det noen andre litt mindre gode ideer, men som fortsatt kule, og som mye lettere å gjøre, så kanskje gå for low-hanging fruit i noen tilfeller. Ja. Så det jo impact effort er jo en måte å måle tiltak på. Og så det underveis i utviklingen av nye produkter eller selskaper, så det her var hypoteser, og hvem av de har høyest risiko. Så det jo de vi prioriterer å ta tak i. Men Nasir, på mange måter så synes jeg at design thinking er også litt sånn god folkevett, eller hva det nå heter. Også at det er å tenke, men problemet er at vi ofte ikke har tid til å stille oss disse grunnleggende spørsmål og tenke nytt. Vi er så innmari opptatt av det operative og det daglige. Eller, hva er din forklaring på hvorfor er dette egentlig en nødvendig metode? Det er jo som jeg nevnte at de tre tingene henger såpass sammen at du kan ikke
du kan ikke, hvis du stanger veldig ut på en av de, så har du ikke et case som fungerer i praksis. Ikke sant? Hvis det ikke er kommersielt bærekraftig, viability-linsen, så har det ikke noe å si om teknologien finnes og du kan bruke den, og brukerne har lyst på det. Også omvendt, hvis det er god butikk i det, og brukerne vil ha det, men teknologien som kreves for å få det til, den ikke klar før om 15 år, så det ikke noe du kan ta ut i markedet i dag. Så de henger såpass sammen at det er hovedgrunnen til at det er viktig, for det, uten at du klarer å sjekke av på da alle fire linsene, så mener vi at selskapet eller produktet til alle sannsynlighet ikke vil ha livets rett. Da. Jeg synes egentlig det et kjempespennende og viktig sånn, på måte, hva skal jeg si, oppsummeringsmåte å tenke på det på. For jeg sitter i en del styrer, og det jeg opplever da, er at IT-folka de jobber med digitaliseringsstrategi. Så har du markedsføringsgjengen og så videre, de jobber med markedsføringsstrategi, så har du finansfolka og CEO, de jobber med finansiell og overall strategi, bedriftsstrategi. Nå har vi snart en fjerde gjeng som jobber med bærekraftsstrategi, men som du sier, dette her er egentlig en strategi med fire forskjellige linser på. Ja, og det henger sammen. Og når vi jobber, så setter vi sammen team på samme måte som vi pleide å gjøre i startups, og som tech-startups gjør. Så vi har designere og teknologer og forretningshoder jobbende side om side i det daglige. Så, og det at du har en som kommer fra investment banking side om side med en UX-designer i tidlig fase, det gir deg en edge som ikke er vanlig da, i tradisjonelt næringsliv. Disse får du dem til å snakke sammen? Ja, de elsker å jobbe sammen. Så blir det veldig tydelig. Du har de perspektivene som er komplementerende, men både er de komplementerende, men vi jobber jo veldig små team, men da har du også et veldig sånn eierskap til din linse, da. Og så utvider vi teamene ofte liksom løpende gjennom prosjektene. Men det har vært null problem. Altså spesielt vi ser etter og vi ansetter folk som er gründerprofiler, som like gjerne kunne starta en startup selv, eller jobba i en startup. Og de har en annen take og tilnærming til tverrfaglighet enn kanskje folk som ikke er vant til å jobbe i sånne team. Da. Det tror jeg er egentlig en egen gründergene, for jeg må innrømme at det av de største problemene vi har hatt i denne lille startupen Learn, det at vi ansetter folk for en titel, for du må ansette folk i en titel og en jobb, og så finner du ut at de både passer bedre og det er større behov med noe annet, ikke sant? Og det at folk må være fleksible, nesten amorfe, ikke sant? Ja, ja. Det er noe som opplever som gøy, og noen som opplever det som ekstremt frustrerende og slitsomt. Ja, men der har altså vi har jo, jeg husker det var en gang i fjor at en kunde kom til oss. Vi skulle kjøre ut en test. Vi hadde et team som hadde designet produktprototypen, jobbet på business cases, skulle ta ut testen, og så spurte kunden oss, skal vi koble på PR-byrået vårt for å få opp en tekstforfatter? Og det, hvis du skal jobbe i den farten som en tech-startup har, så må du ha den allsidigheten. Og vi har jo et mantra, vi kaller det liksom omvendt Pareto-prinsipp. Så de sier jo at de siste 20% av et stykke arbeid tar 80% av tiden. Og vi sier at det betyr at noen må gjøre de første 80% på 20% av tiden. Og da trenger du den allsidigheten i de små teamene. Så designerne våre skriver godt, de klarer å ta ut ting, de klarer å tenke marketing. Og hvis du skal funde en startup i tidlig seed-fase, så forventer jeg at du skal ha en CEO og en på produktsiden. Og hvis du er CEO, så bør du kunne finans og forretningsutvikling og markedsføring og forhandling. Og hvis du er på produktsiden, så bør du kunne teknologi og produkt og design. Så den allsidigheten for å ha den farten er utrolig viktig. Da. Så bygger du på det teamet i det du skalerer på en måte behovet.
Så ja, men det er et gründergen, det er det. Jeg tror det er et gründergen, og så er spørsmålet på en måte hvordan dette her kan bygges inn I store organisasjoner. Og det er noe med den der sektorprinsippgreia som er veldig ryddig, veldig målbar, men også utrolig sånn, folk blir frustrert hvis du begynner å gå utenfor rollen din og hvis det overlapp. Men det vi sier at for å kunne faktisk jobbe helhetlig, så må det være innebygget en del sånne avhengigheter I organisasjonen også. Ja, det klart, og det ja, det jo selskaper som godt rigget for å jobbe på den måten, som da har gode mandater delegert ut I forskjellige deler av organisasjonen. Og så det andre hvor det krever mer. Så, og der jobber vi med selskapene som vi jobber med å hjelpe dem også med å rigge seg for det, for det viktig at spesielt du skal bygge et helt nytt virksomhetsområde og I tidlig fase så det viktig at man måler de teamene på, og de prosjektene på riktig KPI-er og parametre. Du kan ikke be om et 3-5 års regneark på et konsept etter 4 uker, ikke sant? Det det andre ting som kanskje bør være I fokus. Så, men ja, så for etablert næringsliv, det å ha gode mandater, dedikerte budsjetter til innovasjon eller produkt- og forretningsutvikling altså noe tett på kjernen, noe tilknyttet av kjernen og noe helt på siden. Men det å vite at det vedtatt investeringer inn I noen satsningsområder, og så at det forvaltes av et team, det noe helt annet enn å måtte lete etter budsjetter I andres budsjetter eller I andre deler av organisasjonen eller helt I toppen av organisasjonen. Så det en del ting som kreves I form av å beslutte på toppledernivå at dette skal vi gjøre. Og så må du ha strenge kriterier da, for hva det du velger å videre satse på. På samme måte som en startup som henter funding fra en investor, så det definerte mål for hva man skal I neste fase, og hvis du har en institusjonell investor, så det du måles på da, når du kommer og ber om en ny runde med funding. Så på samme måte bruker vi de samme mekanismene internt I etablert næringsliv. Ja. Jeg veldig glad I en modell som Rita McGrath har snakket om mye, som heter Bidextrous Leadership, hvor ledelse, også I store bedrifter, må tenke med to hjernehalvdeler eller to hender, eller hvor den ene hånda leverer gjerne med 90% av ressurser og tid på dagens forretningsmodell. Ikke sant? Men så det andre hånda, som stjeler 10% fra disse budsjettene, de store budsjettene, moderskipet, og dette det lille lifeboat, eller reseren, eller hva det nå som skal prøve å utforske det nye, tar mye større risiko og finner ut av feasibility måte, som nødvendig for fremtiden. Men jeg har inntrykk at veldig ofte så outsourcer de denne speedbåten til noen innovative hoder, og så fokuserer de på business as usual, og det problemet at de får ikke eierskap nok til det nye. Ja, vi jobber jo veldig tett med, så når vi setter sammen team, så det ofte med, som oftest, omtrent alltid, så det med noen interne hos kundene våre, som del av de kjerneteamene. For det som du sier, det eierskapet, den strategiske tenkingen, den må ligge der, det nytter ikke, og vi kan ikke være en krykke inn. Vi kan være en enabler for å sørge for at det fart, men det eierskapet må jo ligge internt. Spesielt på prosjekter hvor man utforsker ting som kan spinne inn, altså være del av dagens virksomhet, enten direkte I kjernen eller tilknyttet av kjernen. Men det som viktig når etablert næringsliv begynner å spinne ut egne selskaper eller jobbe med prosjekter som potensielle spin-offs, så det utfordrende å ha de veldig tett på dagens kjerne, fordi da vil du, altså når det brenner på dass da, så du til syvende og sist en del av totalen. Du ikke et selskap på siden som de har et eierforhold
til du del av driften. Og da det høyere risiko for at man blir nødt til å prioritere om ressurser og til å være del av dette da, både byråkratiet som kreves internt i store selskaper, men også det fokuset som plutselig kreves, om det kvartalsresultatene som må settes fokus på, så vil det bli overhengende også over team som jobber internt i selskapet, hvis ikke de blir får mulighet til å jobbe litt på siden av, av dagens altså av driften. Ja. Du, Nasir, hvis vi oppsummerer mot slutten av denne første leksjonen, vi snakket da om design thinking som en metode, en filosofi, kalte du det. Du sa du tenker på det som helhetlig og tverrfaglig utforskning i praksis, med resultat kanskje strategi av fire aspekter. Det viability, feasibility, desirability og sustainability. Mm. Ja, det er det. Og så handler det mye av det handler om at du spurte også om rekkefølgen på disse, og det jo viktig å påpeke at det ikke en lineær prosess, ikke sant? Dette her iterativ, så den går liksom, du må gjennom disse fire kontinuerlig. Så, og det kan være på produktnivå, men også på strategisk nivå. Det finnes strategirammeverk. Vi veldig glad i et som heter Where to Play, How to Win av Roger Moore. Nå blander jeg alltid Roger Moore og han... jeg kan google mens du prater. Ja. Så vi veldig line her. Nei, Roger Martin. Jeg blander alltid Roger Martin og Roger Moore. Roger Moore James Bond. Men, det James Bond. men Roger Martin, ja. Where to Play, How to Win, som et strategirammeverk i fem steg, som iterativt, hvor du ser på hva det vi prøver å oppnå, hvordan skal vi klare det, og hvis du ikke klarer å svare det opp godt, så må du tilbake et steg tilbake og jobbe iterativt med strategi. Så der det også, ikke sant, design thinking prinsippet som kommer inn. Så den kontinuerlige iterative tilnærmingen er utrolig viktig, at det ikke ses på som en sånn, ok, nå skal jeg sjekke av en linse, og så to, og så tre, og så fire, og så jeg ferdig. Det er ikke sånn det fungerer. For det jo, ja, da det bare å starte på nytt i en ny linse, men på et nytt nivå, ikke sant, skal du skalere produktet ditt, og da det en del nye ting som kommer inn, da. Men ja. Ja. Veldig bra. Tusen takk for en god samtale i den første leksjonen. Vi møtes om et par minutter for å snakke om dine favoritteksempler. Takk, Nasir. Takk. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet, learn.university.